her for å hjelpe deg. Jeg håper vi kan være ærlige mot hverandre og få dette her fort unna. Jeg håper du tror meg når jeg sier det at jeg har ikke gjort noe galt, og det hele det skyldes rett og slett en stor misforståelse. Men du kan jo starte da med å forklare hvordan du havnet i denne situasjonen her. Det hele var jo som sagt en misforståelse, og det vi var at vi hadde en sosial sammenkomst hos en kompis, der vi spilte litt kort og drakk litt vin og koset oss. Så jeg dro derifra, fornøyd med kvelden. Men dagen etterpå, så fant jeg ut det at jeg hadde lagt att lommeboka mi. Og da for jeg nå tilbake dit, for å hente den igjen da, selvfølgelig. Vi hadde en hyggelig samtale. Pengene! Skal han! Ok! Jeg takket for en fin kveld dagen før, og jeg fikk pengeboka mi tilbake. Så dro jeg hjem igjen. Ja. Ja, nei, men det høres ut som det bare en stor misforståelse, og da skal det jo fortsatt ikke være noe problem. Nei, jeg vil ikke være til noe å bryte for det. Ja, takk skal du ha. Det er hyggelig.